Da skal vi ta for oss den siste øvelsen, kvisting. Det er en spennende øvelse, og ofte den øvelsen her flest deltakere gjør feil. På tevling så blir resultatlista snudd på huet. Da starter man med de med lavest poengsum i gruppevis og jobber seg oppover. Her er det viktig å ha trenet godt på forhånd, så man vet hva man skal gjøre når man kommer på tevling. Øvelsen består av skjære av 30 kvist som står i ulike vinkler. Raskast og best mulig. Sikkerhet er også i fokus. Når sverdet er på din halvdel, så må du ikke løfte på beinet. Framflytning framover skjer hovedsakelig når sverdet er på høyre side av stokken. Når man kvister, så pleier jeg personlig å begynne på de kvistene til høyre, jobbe meg til venstre, for så jeg går videre til neste kvistkrans. Her dømmes det på spesielt nabber og sår. Nabber høyere enn 5 mm, eller sår djupere enn 5 mm, samt langsår, der du har sammenhengende merke i stokken på over 30 cm, gis det trekk på. Skjæreutstyret som jeg foretrekker her er 15 tom. Her har jeg et litt modifisert kjede som jeg har pusset litt ekstra nøye på, for å passe på at ikke det lager jeg for mye sår når jeg skal kviste bortover. Det kan være en fordel. Her lønner det seg ofte å ta kontakt med en tevler som har litt erfaring hvis du er helt ny og litt usikker. Da er tevleren ferdig, og vi skal dømme stokken hans. Underveis i tevlingen har vi sett det at tida starter når dommeren sier start, stopper når tevleren stekker sverdtuppen over stoppstreken, at han ikke har noe skrittfeil underveis, og at han heller ikke har funnet på noe annet tull som ikke er lov. Det som gjenstår da er å måle kvist, sår og langsår. Vi begynner i ene enden av stokken og ser hvordan dette ser ut. Her ser vi noe som kan ligne på en kvist, da må vi måle. Den måler 1 cm, så det er en feil. Man har alltid to dommere. Her er det praktisk at en måler og en skriver. Jobber seg nedover stokken til man får summert. Her har jeg et sår. Da må vi legge an og måle dybden på såret. Dette såret er 0,4 cm, så her har tevleren vært veldig flink til å holde seg innenfor reglene.